Deres Majesteter, Excellenser, statsråder, fylkesmenn, ordfører, kjære nordmenn. Vi lever i en krisetid. Jeg kommer fra kriselandet, Island. Hva en krise? Jeg vokste opp i en tid med sterk inflasjon. Da jeg var 20, passet den 100%. Efter hvert klarte vi å få den ned igjen, men i de senere år har inflasjonsspøkelset kommet tilbake. Men da økonomien vår kollapset sist oktober forsvant det. Nå har vi noe kalt deflasjon, det motsatte av inflasjon. Vi trodde at dette ville være noe positivt, men nei da. Deflasjonen farlig og skaper arbeidsløshet. Inflasjon et problem, deflasjon et problem, livet et problem. Å vokse opp og leve i Skandinavia de siste halvdel av det 20. århundre var et privilegium. Vi har vært velsignet med fred og fremgang og nytt livet i det beste mulige samfunn. Likevel, livet må alltid være et problem, så vårt problem blir fraværet av problemer. Vi tilbringer dagene foran PC-skjermen mens vi prøver hardt å møte deadlines som ikke har noe som helst med død å gjøre, samtidig som vi leser om katastrofer i land langt borte. Vårt system som en problemløsningsmaskin som jobber døgnet rundt og automatisk fikser alle nye problemer vi støter på. Fra internettporno til politiske flyktninger. I løpet av mitt liv har jeg til og med hørt folk klage på at de ikke lever i en interessant tid. At ingenting skjer i vårt hjelmbekledte, homoelskende, sosialdemokratiske paradis. Sommeren 78 tilbrakte jeg i Norge. Jeg og en venn fikk sommerjobb dypt i skogene øst for Oslo med å telle trær. Sannsynligvis den mest umulige jobben i Norge. Og definitivt den mest umulige jobben for noen fra Island, øyen uten trær. Men jeg var god i matte og husket godt. Hver dag gikk vi mange mil og timer, min venn, jeg og den gode gamle Ole fra Gudbrandsdalen. Jeg lærte ikke noe norsk den sommeren, for han snakket ikke med oss i det hele tatt. Han snakket bare sporadisk til trærne. De var hans venner, hans lidenskap, hans liv. På meg virket han som den erketypiske nordmann. For noen ganger virker det som om litteraturen deres full av folk som elsker trær mer enn folk. Fra Hamsuns Pan til Loes Doppler. Vi skjønner det helt ikke, siden vi har bare 5 trær på Island. Og de så små at de har ikke lært å snakke ennå. Men deres trær høye, og man kan snakke til dem. Jeg tror at dette må være grunnen til at dere alltid snakker i en slik så høy tone med setninger som hele tiden på vei oppover. Dere prøver alltid å nå til de høye føretrærne. Har du hørt om krisen de hadde i Island? Kanskje kommer de tilbake hit alle sammen? Du må passe på, de liker ikke trær. Det ikke egentlig sant. Vi elsker trærne våre, alle 5, og beundrer dem inderlig. For eksempel de veldig gode i breakdance. Alltid på farten. Fordi vi har ingen trær, men mye vind. Dere har talløse trær, men ingen vind. For en ung gutt på 19 var Norge et utrolig land. Jeg forelsket meg i det. Stillheten i den norske skogen, og stillheten i det norske samfunnet. Deres tilsynelatende perfekte samfunn. Det virket som om ingenting hendte her. Som om dere bare tilbrakte dagene med å telle trær og penger. Men jeg var visst bare in love with a fairy tale. Selvsagt hendte det ting her. Selvfølgelig hadde dere hatt deres antall drama. Du trenger bare se på kongen her og minnes hans bestefar som stod på fremmed jord og festet medaljer på brystet til unge nordmenn som 3 uker senere døde for fedrelandet. Norge har hatt sin del av vanskelig og dramatisk tid. Kanskje det derfor dere har konsentrert dere om å skape et fredfullt og nyhetsløst samfunn
som opptatt med å dele ut Nobels fredspriser og med å vinne gullmedaljer for skiskyting heller enn krigsskyting. Vi har aldri hatt en krig på Island, bare et par toskekriger mot britene, som vi vant, selvsagt. Vi har aldri tapt noe for britene. Vi fant til og med Amerika for dem, og så tapte de det. Det er derfor de siste oktober slå tilbake mot oss og brukte sine terroristlover til å knuse våre største banker, som ledet til at vår økonomi kollapset, som ledet til en revolusjon som veltet regeringen. Men selvsagt kan vi ikke skylde alle våre problemer på britene. Mesteparten av dem var hjemmelagde. For første gang i mitt liv så vi at det hendte noe virkelig dramatiske og vanskelige ting. Endelig levde vi i en interessant tid. Ingen ble drept, men mange ble skadet og skades fremdeles. Deflasjon, arbeidsløshet, konkurser, skilsmisser, stress, en nyfunnet nasjonal selvtillit, alvorlig såret. Det var en brutal oppvåkning fra de gode tidene, da vi trodde vi hadde kommet ut av vår egen mørke og vanskelige historie og skapt Nordens Dubai. Men det viste seg et korthus bygget på sand. En gruppe frekke forretningsmenn, paralyserte politikere og en Nero i sentralbanken feilet landet sitt så fullstendig at vi må bygge opp alt fra bunnen igjen. I fjor virket banken din 1 million ganger større og sterkere enn boken du holdt på å skrive. Den hadde over 10 000 ansatte i 13 land, eide en fotballklubb i London og hele eliteserien på Island og kjørte TV-reklamer døgnet rundt. Da du møtte eieren, som ved siden av West Ham United, Axel Airways og Eimskip Shipping også eide forlaget ditt, følte du det som om du trykket hender med kong Midas. Du spurte til og med deg selv om du ikke kunne sette hans verdifulle håndtrykk på kontoen din. Vi var alle litt skremt av våre oligarker. Men den dagen boken din ble utgitt, forsvant banken og eieren mistet alt. Nå har han ikke engang råd til boken din. Så dramatisk, så treffende, for en klisjé. Ja, pennen er mektigere enn penger. Det visste vi selvsagt, men nå vet vi det igjen bedre og helt sikkert. Vi trengte en krise. Vi trengte den som fylliken trenger avvenning. Krisen har lært oss mange ting. Den har lært oss at behov er greit, men grådighet er det ikke. At milliardærer ikke kan bygge et lands rykte, men de kan lett ødelegge det. At bare når du har mistet alt du eier, finner du ut hva du virkelig eier. At hvis du prøver å begrave din egen historie, vil historien begrave deg. Og du trenger penger for å tjene penger, og du trenger penger for å lage kunst. Men kunst tjener alltid mer penger enn penger, for penger kan ikke male, kan ikke synge, kan ikke skrive annet enn sjekker. Enhver depresjon har en lys side. Når du heller håp i den giftige drikken desperasjon, blir den til inspirasjon. Krise er grunnlaget for suksess. Vi kan spørre oss om Ibsens verk ville vært like bra dersom han som liten gutt ikke hadde opplevd sin fars økonomiske krise. Island er nå et annet land. I stedet for å lytte til politikere, lytter vi til. I stedet for å vise fram pengene sine, viser folk fram gjelden sin. Krise er speilet som bare viser dine feil. Og du trenger å se inn i det, slik at du kan gjenkjenne dem dersom de viser sitt ansikt igjen. Krisen har lært oss at næringslivet ikke er så viktig som å få næring fra livet. Tusen takk.